Ja. Det er folk som finnast et mer, stegga mer, du vorst, gleda suttja meg. Jeg også, onkel vil prata med meg. Og så steggi jeg, så batchi jeg, og så prater vi kommande og ditten og datten. Men så det bare til at vi kommande vil sette et mer. For innsløyen som vi gjør. For innsløyen som vi gjør. At det kan man ikke, altså, det må man ikke. Og man börjar prata lukka som rævliga og fyrir at hala mig inn, du vorst. Han vil nekka sia mer, så jeg luste. Men så venter han, så vil han stinka meg. Gjera meg for tre. Fordøma meg. Fyrir at jeg var avtala. Fløytande vannæro og kjent. Og spittling. Og vittløying. Som gonger fyrir seg. Fra overste rauk. Fra som preston. Og jøkken kring varpe. Det det som jeg vil avtala i 6 år nu. Byrja i 2011. Fyrsta ordentliga innslag jeg gjør det, det var om G-Strongs-festivalen, det for fullstendig, det ble fiske av onkel portalen og lurte etter flere 1000 ferier. Det var segjende og kjente i 2011. Og fra Guds hånd, sa du, det frelstur? Jeg har Jesus kjammer. Og jeg så sier jeg, ja, men du gonger omkastan, jo, jeg kan ikke til en husmån i høyt, en føreska King James husmån i høyt. Og jeg har ødles i årene prætika fløyre for vikene. Og bygge kvann morgon og jøkken dagen, og kjenne tryggvande folk som jeg har samfunnet vi her og der, ikke frafallen, ikke deier, slett ikke. Og gjør jeg ikke annet i min frøytøy enn at rattlese og ratta og polera Bibelen til neste prenting. Få henne bedre. Det som nekka her, og her okkurst, her ja, du vorst, gjør henne bedre. Utan å brøyda tøytningen, gjør henne smittligere. Og det det som bruker min frøytøy til. Og jeg lever jo i gode. Jeg lever jo i nøyene. Jeg kjenner Jesus. Jeg frelstur. Sjalt om jeg ikke ganger til tikkere misjonshus. Sjalt om jeg slett ikke ganger i kyrkju langer. Da får jeg omgang etter løyven. Hånden av hjertet. Jeg har fullstendig skåret meg av for at tikkere sataniska svanse. Alt som det Og sataniska svanse, ja, sataniska svanse. Overste mævur og i falkakirkene hever ikke andlig årsto til å si at det sodom og synden. Den sodomitiske akten synd. Han vittnar omgående til Bibelene. Nei, han tåsar lukka som menneskenslitt, rasjonelt, du vorst, det som han øyer, det som han politisk må gjøre for å være vel sattur av kvarjon, politiska valden, ikke av god og hans rafaltje. Jekvann Frøyriksson sera illa sattur av munnen eion, det kan han si øyne kvarjon. Han verre sattur i munnen eion enn Anders Bjarkhammer, som bæg 8 år og her er tjaur og liknare. Samla pengar inn, mer enn 1 million, så får 600.000 for hans egna forbruk, og det er ikke opplust for det kommer fram 18 år. Mer enn helten til hans egna forbruk. Det er lyst onkon. Nei, varst du hesen med som snakka vi med for noen døven siden, det bare øyn. Altså, for en måned siden så var det en annar. Som du varst, Lukas som vinkar, jeg vil endelig prata av det.
Ja. Men så visste det seg at tar det bare ilsinnair. Ønsinnair altså. Og vil jeg stinka en nyer og gjøre en forttre. Jeg tar slett ikke møte det, og fuller ut. Han fyrre som pratar vi her nere kajen i oss. Jeg stod her og gommestøvl og akkurat vi giv seien om ditten datten. Han slapp ikke, da jeg forstod at han slapp ikke tås han var. Jeg ulti etter honom. Gøy etter honom og beit høtt i av honom. Stakk høtt inn i ruten og høgt i han nyer. Og Østene som pratet med meg for noen dagen så igjen, han ville Østene gjøre det samme, og hva skvatt har jeg forstått hva han ville hen? Så gjør de det samme, bare beit høtt i av noen. Jeg lovde å love henne slett ikke snakka. Jeg sier at det her, lå ikke svarst onkel. Det øyneste som du brenner for til å gjøre mer for seg, og til sier ikke, til stand ikke anstikning i møte. Anstikning som gong fyrir seg ikke bare ut i heimen, hun kom inn i møynligheten her. Hun er hver kyrkju det. Og så sier man bare at så som du tåsar, hatt ikke av Guds anta. Ja, fra møynar så må jeg si akkurat som at jeg ble kattlet av å gjøre det, det byggest opp, og i møynen anta. Og så det til at det kommer ut ur mer, det kan godt være at akkurat av det lite av kjøttet, det kan godt være. Men ta alt for via og gjørst opp. Lät jeg være, så må jeg be om skilta for gode. Så jeg føler det til han som sier det av meg, dette skal du gjøre. Men her vi gjørst det, selv om vi gjør det, selv om det var lite av mer, og kanskje være, hatta burde ikke ha sagt, så allikevel, så vi er det rødt med igjen, og jeg har fri innan, jeg har røyna samvisko, jeg kan hitte opp til god. Og faktisk plötsligt jeg blir skylda for nekka som helst. Ikke. Jeg har angående ikke haft ringa samvisko siden 2011. Ikke øyna for. Jo, en tverfer jeg har sagt om skylda for okkur grefflet år å komme og sia. Men det er en lydel floa av det større malarøynen. Det er mujabide som setter det større malarøyet. Det større malarøyet Guds års sannløyge, som vi høyast alt sige og kunngjøre, og det er kraftige øysene, og frøymøya. Vi ødler mun i hjärsta, vi er brennande hjärsta. Her som jeg legger mot navn nyer, mot lov nyer, mot hals nyer, jeg legger alt nyer. Jeg offrer meg selv for det. Og ånden du har suttet til, jo, la meg ikke si ånden. La meg ikke si ånden. Det er bare, øyne nekker vikker så gjerne, om så om tog. Øyne her nere kajen er for videoankeren. Faktisk før inn av havnaskrivstovene. Og her satt en eldre mævor. Som jeg ikke har sett her før, jeg har ofte gikk inn her, han satt her og passet her. En eldre mævor. Eller hva han gjør det her, det var ikke, han satt så her. Og han sier vi med, jeg lurer ofte etter han eten. Etter en 6,5 år gammel mævor, 8,5. Og altså en eldre tryggvande mævor, som er tryggvande i alt sitt liv. En ordentlig tryggvande mævor. Som jeg ikke vet nekka annet om at alt de tryggvande her er løy, her var viring for innom. Og han sier, ja, jeg lurte ofte etter han etter rettelig ofte. Og jeg må si at jeg har ikke funnet nekka som jeg ikke er øyner vi. Så kvar to bare agane. Kvar to bare av. Og bare øyne vik og æren, ta hver øyne eldre tryggvande med og kottla fyrir kom inn her og snakka vi med.
Og han ber meg til samme. Du vet, unge etfinning, hva du bare å lukkes om. Og ta jeg får slik en vittnesbord fra ta en eldre som skiler ui, jeg tror vi tar eldre merker til at tingen så mye alvorlig i landet. Her må nekka gerast. Ikke og kjøtlig om vold, ikke vi for å teka nekka i egnar hendur fysisk seg, men her må nekka siast. Vi kunne ikke bare sitte tio og piper og lette alt genga, og lette landet, lette alt være omkallfattere av Danmark og ES, og sosialistene i Førjun, så i kontorshavn. Da kunne vi ikke lette om okken genga. Vi gjør dem motspill. Gjør dem motspill, ta movitt. Og hva for det er ikke 20. Ja? 16. Nu mykje dag, nu frutja dag. 16. Ta kom et blæ her i postkassan. Vikeblæget, du vet, og jeg blæg alltid jøkken bløyene, bare for jeg sutja iverskriften her. Og her stendur at nu fer et avtek, eller en herfer a køyra, et landa i møte hæturstælum. Hate speech, du vet. Hva kan man ikke tale av tingen som man heter? Det er for jeg gjør. Og han sa, hva for lover til smuja? Det er satans pakk. Det er helvetes pakk. Så da jeg sier satans pakk, så det det. Da jeg sier helvetes pakk, så mener jeg det. Jeg sier det som en konstatering. Ikke som kjensår, tal jeg som kjensår, men det er altså fra en øren som hever til snattsigarleie til dagligt. Her kan skal det til. Du han sier bare så, du vet. Men da jeg sier slik ting som at her, så mener jeg det. Jeg mener det. Og føler det ikke som synd. Jeg sier det, at folk det til. De som det. Og leser jeg Paulus, leser jeg Peter, så du tid leser slett ikke hos året det. Paulus sier oppi egen av Elimas, tutt djevelsens baden. Tutt djevelsens baden, sier han. I for landshøvdingene, i for hoffen i arbeid, sier han vi en mann som en gandakattler her, som ville snikva honom fra trunne. Han var i ferie ved å takke med til trunne i sånne her landsøvningen som Paulus prætka i fire. Og Peter sier vi så i min gandakall. Han sier nekka luknande. Peningur tøyn glætis with her. Thy money perish with thee. Og han bedar så bia for seg, ta gjør det slett ikke. Og Elia, og i fyrir kongabøg, og Atjan, han spottar Bals prestanar tar dansa rundt om alt der. Han spottar i dør. Han spottar i dør. Legg mest til han spottar i dør. Profeteren Elia spottar i dør. Spottar i dør. Og så kom en unge med her som heter Elisha, som fikk kappan til Elia. Det kan du lese om i Erdekongabøk 2. De sørste versjonen her. At akkurat da han finner kappan, han slærte vatten skiltes, han fører i rom. Og så kom han noen bøtten her fra fudgendanen. Og de spotta han akkurat finner høylig andans kraft. Han forbanna i deg. Og tver leiver kom ut ur skåene og ut av deg, på en av veien. 42 bøtten. Bøtten? Han forbanna i deg.
Og hva var første undre som Paulus gjør det? Første undre du sa Paulus gjøre, det var at han gjør det Elimas blindan. Vi Guds kraft. Og hva var åtta første undre som Peter gjør det? Det vil si høyla i anden gjøkken han. At drepa Ananias og Safiro. Peter tala i. Han brukte ikke svør. Det gjør vi ikke. Men han taler i sannløkken, og det stakk deg så at de døg, men holde anden drept deg. Og da jeg leser til at han sier et runkande, takk og lov, halleluja, amen. Mot har det jeg komme atter. Her god for det gjøres lukt. Er prester og prætikumenn som allmenn standa fram og tala 4 vøyingar så de mytten av nøkelsleie mot dodja og færa til helvedes. Det var slimmals. Og de som standa fram og i Jesu navn vilja vittløya tjauna, alla som hun det er verd helvedselt. Jeg åndet om en helvedselt. Problemet er vi fløytalen av falskjen det at det var ikke anstikt for de ytla. De elsker, Bibelen sier at vi skulle elska det gaua og hava anstikt for de ytla. Du kanst ikke elska det gaua og ta ytla. Elskar du verlig at det gaua så heter du ta ytla. Heter at heta det ytla, hava anstikt for de ytla. Det er rett, det er godt, det er gode. Og så er det folk. Folk vil... Så leser man her i første kapittel av Matteus at signe og banne ikke. Signe og banne ikke. Og så bruker det her helvetes lorste av Jakob Dahl, som kallar seg en bibel. Her er i Matteus 5 stendur at hvert han i vrøyer ved brøversøen er sikker for ranen. Her manglar 2 år. Åttan grund. Årene 8 grund manglar. Og det gjør at hvert han som er vrøyer i høver er sikker. Ja, så var Paulus sikker. Så var Peter sikker. Så var Jesus sikker. Så du slavet til å bli vrøyer om nekka som helst. Og fuller høyter oss. Det var i 2021 i Løtlanda. Vi hadde vært en 3-4 folk inn i Fuglafyr og vittna for Stakkalavatten her utanfor Mentan hos Fuglafyr. En leier nått. Og her var en som rundt snakka vi, og han ble bare pura, altså, fullstendig besettur, altså. Spotta i nekka så høyt rævligt, og gjør det så, altså, jeg tror ujan. Jeg tog bare ujan og helt honom og skjelta han av. Anlitt til anlitt, ordentlig tatt og vårt. Og så slepte jeg honom. Og for det ble vi bare nekka så høyt forferdelige akartur av henne som var sammen med meg. Hatta, vi holdt bensin av der altså. Jeg følte det ikke som nekka som helst. Jeg følte det som det øynaste, det var innløsende. Jeg gjør det i kærlighet til denne mannen. Dette måste du gjøre. Du skal vende om, og da først du til helvedes. Jeg sier bare 2-3 setninger, så sleppte jeg noen. Og da var han puraste. Altså, han tar det ikke. Han lek bare nye. Jeg tok han og skjelte han av. Vi er en ræveligere grån. Og den sveka grånen som er 5 først, han har vi finnet fra gode. Jeg skammes ikke pett i hverandre. Og da jeg leser i Gjørskvalde, Jeremia og Ezekiel, skimmer jeg Gjørken og lest vårt. Ezekiel, god sier vi igjen, jeg har gjort endetut, jeg har gjort andletut fast, som en diamant. Jeg har gjort endetut fastere enn torra.
Du skal ikke bakka for dem, sier God vi Jeremia. Jeg bare ikke svirr til kon. Ikke en til øynasta. Bæra sier det kon. Bare ikke svirr til landet noen. Så kunne du kalla ham psykopat, og sveka han sette ham i fangsel. Jeg skoite av det. Jeg skoite av det. Bokstavliga. Og det kunne si hvert ditt vilja, at så sier man ikke, at Guds ande sier ikke så. Jeg ikke Guds ande, men han bor i meg. Og som jeg sier, at han ta bytjes opp, og så hjertet for å benke, og altså, jeg gjør det her. Jeg må gjøre det her. Gjør ikke det her, så kan jeg ikke hitte meg selv i ansiktet. Og hver motivasjonen? Kærløyge. Kærløyge til Guds, og til dekkon. Det det eneste som motivasjonen. Motivasjonen ikke annet. Det ikke annen motivasjon. Så det kanskje også til at du kan si at de som har kjent med, de vet at helt fra at du var pikkeløytel, kunne du være helt rævlig elsintur. Ja, det så det. Det så det. Det så det. La være. Det er ikke kjøtt at øyne stafett jo. Og det kan du bare opp inn i denne ljautegrån. Du som ikke tør å sige. Du som ikke sier. Det er nekk bedre at jeg og i kåland i ildsene fløyte det ut så at alle høyre det. Det at jeg vet at det tvåar gjørstene og sinnene tja nekve mennesker som høyre det. Det vet jeg vel. Jeg merker det oftane. Merker det oftane. Særlig av vøykun ønstaklingen. Vøykun ønstaklingen. Og du vøykar enda noen. Jeg kjenner slik folk, og så møter man dem. Og jeg merker hvordan de snakker med meg. Jeg merker de takker meg fire. At det teller sannløkene. Det er vaskar. Det er vaskande. Og hva stod? At det som hendte inn i Foglavire, i 2006, jeg minnes alt tål. Altså, når hendte det? 6, nei, det var tullige 8, nei, det var det. Nei, det var 6. Om sommeren 2006 var det Foglavire. Og 2008 var det Skala og i Havn og Ronavik. Vi var så lite tøymer som ferdes i 2 år. Og så blev det alt så forskrekt til alt rann fram her. Jeg prætikar som det at omgått jeg hadde hørt før ut i gøtten, og det er tårt som gonga prætikar. Åh nei, jeg sier, hver nast? Angen tårt det. Jeg var den øynaste. Jeg stod og brøla og jeg en tøyma, så det ekka jeg ut om alt det høyla. Og de stod bare, Og så gjør han ta her, og det bare koldt med, baktala med, og låg om med. Ikke alt det samme, men hist og pist, hver sutt. Whatever, tid om det, det må tidtakka du kunne av. Jeg var bare til at, jeg sier ikke til at jeg er fullkommen, men jeg sier der til at ta jeg har gjørst det, ta jeg har skrivet et leserbrev, eller gjort et innslag, og det presser jeg på, og jeg sier det som jeg vet, det som trøysla sies, og må sies, ta jeg gjørst det. Ta friur her, ta kan hitje opp etter, bia og prysa og alt, ta samvetskan røyn. Ta har vi vært god til løyen. Og hva stod, tid som sitter i heimamsjøen ut av Tofton og Glivron, tid ikke iver mer. Det slett ikke under tekkun. Ta jeg nu ikke i en parstredukun, og jeg slett ikke under tekkun. Jeg ikke under Leil og Høygård og Tofton. Jeg ikke under tarra kvinnelige pastorer. Det er ikke mye kvinnelige pastorer. Møgnøyden av Tofton har anka pastor. Møgnøyden har en formann.
Ingen många att en forman, annars har du en pastor eller du stjärnarläser. Och så ser det att du kan ha större. Ingen många att ha större. Hon har en pastor, en hyra, och hon har älstar. Eller det inte många ut. Eller inte fantasy. Och det som det inte fantasy till många ut. Och nu ska många ut här inne i glivren, för som förstår jag, det har hört från Florida frontene. Att du nu har en kvinnlig pastor, gev mer kraft. Så tänk oss tid har vi som gång viring för mest grundläggande, vad du tar man sitter en pastor. Så kan det diskuteras om man är druckig, om man är en som bergest, vad det här är flera trader som stannar här i för Timoteus 3 och Titus 8:2. Men det är om tingen är flexibel. Men här är ett ting som inte är flexibelt och som inte kan göras näka vi. Här är inte svart och vitt, inte gråzona. Här är bara svart och vitt. Det är han en mävor eller är han en kona? Du Guds ord säger att han ska vara mävor. Det må man kunna göra upp, är det en mävor eller en kona? Men det man koppar hött i det. Jag var bara till att koppar man till och hött. Så säger jag något vid knöt. Det är så här det de gav viring för Guds ord. Ta vill jag inte uppfylla till trädena som är den första som kan uppfyllas. Gud säger att han ska vara mävor. Och konan ska vara så och så. Och tar äldste skulle vara män. Och konor tar ska vara så och så. Här är man vikavor av hönsens anda. Och det ser man inte störst på. Och så är det folk stadigvæk så blind og kyrkjutrygg. Ja, vi er kyrkjufolk. Vi er akkurat banker her og her og her og her. Og så har de en press som ikke frelstur. Eller en press som bare pratar psykologi, leser teksten, men slett ikke vidger han. Og som de som er suttjande vita, når jeg er som presten, er slett ikke rattergående. Er slett ikke rattergående. Nå, så at særkjennet han at de kunne kalla meg kettaren, de kunne kalla meg avfrelstan, de kunne kalla meg besettan. Det har folk gjørst langt og nu i nekvarran så her. Jeg lett ikke ut da. Tog jeg at jeg har mine kausa genga, jeg har mitt kall, til først og fremst at djeva dekon Guds røyne bøybel, og det arbeider jeg enn vi. Og som nu i sommerferien, jeg sitter under 5-6 timer om dagen. Og jeg er en 20 timer. Og så er det det at Gud legger det om et hjerte, tåser noe om at her. Og det kommer, og det er ikke fra meg. Jeg kan godt køre det sånn her fra meg, og ikke for det det blir jeg ved her. Så må jeg gjøre det. Til dømes tar jeg til å komme inn av gottene av visen her, herferden mot hættertello. Det kom til meg på en av at jeg måtte skrive et leserbrev, og sende det til Vigoblæg, RCA og VP og ditten datten. Dette skulle jeg ut. Og jeg er så ut i malet, det har gått vever i mal, men det fer bare ikke fra meg. Ta i kvalitet var kommet, så var det stadigvæk her. Så setter jeg meg ned og skriver i lest at jeg for tjøkken, vekk for døy. Send. Og jeg må bare fortelle rujgen og landet og ætlom hver mann jeg gjør at ta det gjerne lauer som ganger med til Guds året, så kunne de skrotta der, stinka der opp i an og sa det kun. Jeg kommer aldri nakta der. Det kan du kalla rævlig, vi vet ikke at du ikke øyre at du måste ikke standa måtten mot det. Ja, men det skal jaunvigast vi det som apostlene søtte at god er møyre være løyne mannen. Ta i det, vet du, vi akta landsens lover, ja, vi er beste borgare som tilhører. De frelste øya være beste borgare som tilhører. Og de som velger frelste er det til. Nek beste borgare
I øynene kvar i landet, plikt og fytt landet, arbeidssamer, og brød ikke landsens lauer, alt det her, men ta det lauer som bøykenga i møte, som sier at du ikke lov til å pratika, du ikke lov til å si hatt og hatt være sint, ta i Guds årsida være sint. Ja, så kunne du skrotta til lauer. Hessa lauene halda vi ikke. Og det må sigast. Kosta hva det kosta må. Kosta hva det kosta må. Folk blir for ganta, skal jeg si til kun. Og jeg finner vi ikke ut, ok, de her ute. Men selv de her ute, de skulle også få høre det. De skulle avværes, de skulle ikke ha noen ombering at de ikke hørte det. Til 24-25 år siden, hvis du selv de her ute, da jeg sier her ute, ta mange til avfrelst du. Som slett ikke var part av nekkere mange ut. De selv, de visste du ta. Til alle var oppvaksen så, og i sundagsskola og alt det her, ta var alt metta vid Guds åre. Jeg minnes da enn og i 8. flotje. Jeg var akkurat kommet heim fra Heimur Hetlandet. Jack 2 måneder kjente flotjen, jeg lever under, så blir jeg i 8. flotje. Og så fikk vi et godligt asen ur Danmark, Bjørte. Jeg lærer okkur kristendom, eller religion skulle det knapt bli øyta. Det alltid til kristendommer. Og så skulle den ta om Bibelna, og hun nok deg alt. Jeg stod han i møte. Jeg stod han i møte, jeg stod, det passer ikke. Jeg sier, hatt det så, himmelen er veldig sted, helvete er veldig sted, Jesus er veldig, han er ferdig, fysisk limma, han kommer fysisk, jeg stod han i møte, hun ville bare allegorisere alt var bare bøyla til tala, det var ikke. Og jeg stod bare i møte, og hun prøver i aktum, jeg stod bare i møte. Jeg var den øynaste. Jeg har alltid vært sånn her. Og almindelig, er det ikke grunn til nekka som helst, så er jeg, du merker nesten ikke at jeg til steder. Jeg sier nesten ikke. Men merker til at her rukker ikke rett, og merker til at satans krefter vilja komme inn og fytle alt det her, og ivetak, hatta menneske, ødelig sier, så får mot hjertet benka. Dette er til. Nå måste du gjøre nekka. Og ta ble vi etterleiser. Og ta legge han jo i meg sjalvan. Ta legge bære i henne. Og god. Og ta gjer i det. Jeg var en sak kvett. Jeg vil kalla over. Jeg fløyte av det. Det gjør det ta. Og hun brast sammen i gråt. Bete. Og måtte skrubbe av ut av lærervelse. Og det er borren slett i fargen. Takk og lov. Og hun så ut som en heks. Alt mulig, dinkel-dang. Hun så ut som en yogi. Spiritistisk, ja. Andalig, ja. Men spiritistisk. Kristen, lærer okkur kristendom, lærer okkur at han fann mig slett ikke i. 15 år gammal. Og det er det som jeg føler. Det ble sagt her i mye at resistance to tyrants is obedience to God. Motstøva er stand i møte tyranniskun styresleie, tyranniskun av godligen, vel av merska. Styresleie er stand i møte, at fære opp møte til bøyna veien, til lyttene vi god. At gjøre det til godlighet, du måste gjøre det. Du måste gjøre det. Og til det som jeg føler, jeg må gjøre det. Og jeg gjør det. Og jeg har gav av samfunnssko. Og spotte godløsningene, det er fløyt jo. Det er skulle der bære, jeg føler det er føringar, som i det gjør at tingene her, tar kun spottast. Det er pura kvar sutt, at for tro på er færa til onkra stam og onkran i Afrika, at ta skulle ta være så mjukir og polereier og være så du varst, tar kun ikke tro i øyn og ristan til, som jeg har gjort. Tar kun ikke skjelta folk av,
Men du kanst ikke, du er ikke rettelig skjelta folk som ikke vet. Ta måst du komme her og ikladder fullkomnan eimjukløyga. Men sars du, jeg har sagt det langt flere for at det som motiverer meg til å rista folk og skjelta folk og sette folk på plass til kærløyge. Og til som ikke gjør det, til som så bensin, til som krever at det kunne ikke gjøre, jeg vet at det ikke gjør. Tid er ikke kærløyga. Tid er bare egen kærløyga, og tid er kavråten. Hvordan tenker du hitja, tenker du selv i spekler og måten der, til du ikke forstand det? Jeg har ikke kunnet det. Jeg har ikke kunnet det. Jeg har ikke røyna samviske før jeg har tale ett. Det må jeg gjøre. Halleluja. Ja. Ja. Og så det her faktisk sier vi med oss, jamen, ta maten som du gjerste opp på, ta gagnar ikke, ta forskrekker bare folk, ta gjør det bare verre enn det var åren. Så tog det lukka for at du bare 10 år. Vi føler at det at det av Guds ande, at det vært Guds ande, så har han vært, så har du tåsa som en babse eller en prestor, og helt i og så 4 tre, og så rævlig raffinera og hampelier og alt det her, så er ikke lust etter meg. Så er ikke hors sannløygan. Og i stedet for jeg gjør det bare akkurat som det er, sier det bare akkurat som det er. Til dømes her fyrir jeg gjør det et innslag om heina oppi i skårene. For en 3-4-5 mann, så jeg vet ikke. Mittel 16 og 16.000 folk har hukket etter. Du kunne tro til at du tog seg av enskund. Du tog seg av føreskund. 16.000 føregar har hukket etter. Vi er bare 6.000. Hvordan søren bør det til? Hvor som er akkurat annan video ut av YouTube av føreskund som 16.000 folk har hukket etter? Ikke. Og bant at nå til så være når jeg verøye og bytte bøybler ut. Og kom vi prate, vi tror jeg er unga dronje 14-15 år som kommer knallert her, eller skotare. Og tar kom her, hvor er du? Hvordan er du? Jeg spør, du tar akkurat som, hvordan er du, va? Nei, jeg tar kjent du meg. Jeg husker, hvordan kunne du kjenne meg? Ja, tar jeg sett av video her. Tar jeg sett av video her. Og ta video, jeg har ikke 4 år. Jeg skulle til arbeids, så ble vi hittet, jeg hukte ærkveld, jeg hukte på her, jeg hukte på klokkene, jeg skulle til en fond. Og telefonen ringte, med henne, og jeg kom, men jeg måtte klare det her, Arne skulle til arbeids, så at det kom bare, så ble vi stekket, og hva fra at du ditt og datten. Det skulle søren dans som jeg her babsen her heine oppi i skårene, her babsen sur i havn, han skal på en dans som ikke slipper at forpesta og forganta og satans impregnera kvant han øynast av føring og i fyrjon. Det var altså i mun deia kropp, det var ikke utan at jeg sier noen sannlagsår om det. Det var det altså ikke. Så spørs du, altså til jeg var så pura svek, hva er det du gjør hvis du møtte noen i havn? Alldeles ikke. Det er ikke det jeg personlig møter honom, det er det som kommer i jøkken honom som fer ut og spittler alt feltet. Det er det som er i møte. Jeg forstand det fullkomlig at det stender i Efesus brev 6, at akkurat barda er ikke møte kjøtt i blået. Det er ikke sånn når du berges til folk. Selv om jeg øyne for løyvene har trivet i øyne. Det gjør ikke mittel voldelig at de øyne for trøyv og en mann og ristjene sinter, og med så slett i honom. Det gjør ikke voldelig han. Jeg behøver ikke. Jeg er ikke voldelig enn andre. Men kanskje eggesligere. Det var ikke vel. Og det var skvett. Sånne som altså, sånn er jeg bare. Og
Men alltså, är du så alltid så låst när? Jag behöver inte. Slett inte. Men ta i tås om alvorliga ting, det är bara alvorliga ting som bänker på. Andre ting, du kan ikke etter innsløven her som er tås, her som er lærer om hele andan, eller om himmelen, eller om rattvistgjering, eller onker ting. Jeg blir ikke røyne til øyneste fyr. Men ferdig oppe med til dømes øynefrester og avgjafrester, fastlæren til baptisten, så skal du nok sutja og føle at han blir ytler her. Ja? Det er stod til Satan. Er stod sataniska falsklærer. Er stingjana urfaltje. Du skalt forstanda. Det er det. Det er ikke bare forslæg. Og folk skal ikke halda til nå, vi lurt av et kjure, ja, så hørte vi det en era møyning, eller hva ok, ja, godt høyre på hva sågir. Nei, folk skal søren dans som merker til, nå hørte vi sannløygan. Hatt av det, og det er nekka som runkar her inne, at du varsta, at det er sannløygan. Det er det. Det var det. Og varst du, det som hendte her 2006, jeg kom løs livet å fortelle det var det, jeg ser falskjen i akkurat med. Og jeg kom under en sånn fordøming, og i andan noen, øyne inn i Øymer, det ble råløy i Øymer, og i nekka det her. Har vi gjort for kjærst? Har vi skattande mannen her, så han du varst, ikke kan bli frelstur nu, han var så skatter som han kunde være. Men her merste han til at her var en som ikke lette han genga så, en som lei i øyan, en som trøy i øyan og skjelta han, og sier noen akkurat tørt for å trutja sannløkene her, oi egen i ånden, bønt fram han og. Og så sleppte jo noen. Den personen har ikke glemt meg. Det var det. Jeg kan se han atter. Jeg visste ikke hvordan han ser ut. Det var mist og sånn der, og han var avvarskere av onkelen også. Og der man snakker om sånne folk, jeg har nesten glemt han, man. Du ikke minnes hvordan, og han var klener og onker, det var det. Men så er det her, det var akkurat om til togene. Jeg brukte stadigvæk Dals bibel til, men jeg har funnet King James, for hver ferdig bruker henne. Brukte Dals og King James, lukket som, jeg var ikke ordentlig flotter i om, det hendte jo i 2006, var det. Byrja i 2006, men hendte jo i 2006, og 2008 byrja jeg togja. King James. Og til å være et her, til som akkurat jeg kvørt, han som blir over, vil ha vrøy over brøversund, han sekur. Men så fann det, avgjerande månen i King James, kvørt han som er vrøy over brøversund, utan grunnt. Og her sier det altså, sekur, men King James sier, og i vanta fire. Er du vrøy over brøversund, og du vil ånga rett hos grunnt, ta du vanta. Det vil si, hever du rett hos grunnt, og vrøy over brøversund, så du ikke en gang og i vanta for røyen. Ikke en gang. Tog kattligas av Bibelen til Dal for et helvetes lort. Ikke Guds ord, at en satans perversjon. Matteus 5:22. Men jeg sier til kunne hver som helst og gir vrøye vid brauersøyn utan grunnt skal være og i vanta fire daumenon. Er du vrøye vid brauersøyn utan grunnt, så er du vanta. Ta det vanta, ta kan det være en vanta for du blir dømtur. Av hverjon, Guds daume, Guds daumståle. Gode daumare, og han er vel rå og i himmelen. Og døma det i ver døtt rå, tar 12 apostlene kommer sitt i 12 daumstålen her, og du her røysen tar 12 eldste og ditt og datten. Men så er jeg for å suttje et her, og så er jeg for å standa bæra i King James. Så blei jeg så nek djervar, jeg fikk nek bedre fru, jeg fikk rasarum, og i Guds rydje, og i andan. Jeg kvart motivet. Er det hætur, eller er det kærløgje? Hever du fætur ut, er det sannløgjen du sier? Ok, du kallar en mann for en fæna. Og så hokser jo så gjer det opp.
Ja, men alltså, vad säger han öje till, alltså? Han inte det? Och så nyst då, ja, till han ganga tutsu. Ja, vad så? Vad så? Du kallar ju bisp för en helvete sveika profet. Ja, inte det? Ikke han som alt landet hikker til, og de vet ikke oppe da nyer, de så ikke svart fra kviton. Hva det? Det er en helvete sviga profeter. Og folk som kyrkjetrygg, vi kyrkjefolk, Annar som vi pratar vi her hindag, han sier, jeg i oppvaksen kyrkjen, jeg svev av gulven i kyrkjen, ditt og datten. Hva hunder skal ta nytta? Allikevel man gau vise falskene, til man kjenner deg. Jeg vet, han ble flestur her og her, og vi kjenner nekva møte sammen her og her, ditt og datten, men sannløsene tann, at i det jeg avskolen fra det. Avskolen fra det. Og særlig at jeg vet at tid er økumenisk, og tid bare, altså alt som kallar seg Jesus godt. Tid kritisk, og det gavteka nudja sottmalan, som en så total reivrent satans perversion, altså hon ligger så nær en satans bibel som hon kan. Her er ikke fantels, ja, og det er ikke sånn da, og leit jo ikke ut egentlig. Ta glad for at være avskolen fra det. Og kan bare råpa lukka som, ja, onker vil sagt fra søylinjene, men til spørninger om hver søylinjene. Jeg vil ofte huske, ja, du stendt ut atra søylinjene og råpar at det som geng av vennen. Det så? Nei, det jo av søylinjene. 2 ganger rennande som en restmenne, bøyna kaus, etter vennen. Det kan det gjøre. Jeg har nemlig finnet katt og en tjernast fra gode og andre mever middelgång og mever middel med og øyneste middelgång og mann middel med god og han middelgång og mever øysene god. Han er Jesus Kristus. Jeg får bøgnløst til hans herre. Han skal døme meg. Og jeg løyte meg selv opp i hans døm. Jeg vet at hans dømer aupartuskur. Han er ikke litt av religionspolitikk. Han rettviser, han ser tvørst i jøgn. Tvørst i jøgn. I øynåret. Vi angar i oamending. Tvørst i jøgn. I øynåret. Så jeg renner mot skøy vi treste. Det skøy som han som han hever skal si at det firmelagt. Det renner vi treste. Fyra Korint skal si at det Nudjo 24. Vet at det ikke er tøyr som renner i kapprenning, renner atler, men øynfær sirslønna. Såløs renner at tid med lotast. Jeg mer renner såløs at det lotast. Og hver en mever som kjempar for mostraskapen frahaltande i ötlund tinkun, det jeg. Frahaltande i ötlund tinkun. Jeg fer ikke G, jeg spiller ikke Jack. Jeg ikke noe til uskjønvarp. Og jeg frahaltande fra ditten og fra datten, fra Aulasøku og fra ditten og datten, fra det stevnen, fra det fotball, det er alt avgoda tilbjande, fennans lorst, ur øynon enda og i annan. Da jeg har sagt sannløygan om det, og til at du ikke tåler å høre sannløygan om det til tog problem. Nå tar jeg det for jeg lotast forgåndslige kroner, men vet øyna er forgåndslige. Jeg tog såløs renne, ikke som øviselige, såløs berges det, ikke som øyn og slær og tømma luft. Jeg slår ikke ut tømma luft. Du følte at jeg slige at jeg slærte til, du følte raktan. Så sier han, men jeg halte under mot likam og fører til inn i undergivne, at ikke vi nøkron brøkton, ta jeg av pratika fri øron, jeg sjalvor skulle være en borstvusinger. Ja, han som hei borstvust med, det er ikke menn. Jeg lette ikke slett dømme meg.
Eller ikke sjuk det halta. Det ikke parster av dere. Tid av langsamt blakka meg ut, og nokta mer å tale og alt det der. Han skilter. Og det var alt som med, også måtte komme inn og det var det her i konen og skilsmiss. Jeg vet vel hva han ville, hva han tog seg inn av det. Du skilter. Hver er du nekka som helst? Alt hva du vil. Tver koner rundt der framme. Det så torra evige skån. Jeg lever for god, og det her får jeg halte av frem å gjøre. Halt 30 minutter. Så det må du bare finne deg noe, eller lette være, tid om det, tykker problem. Og damer der ikke høyre med damer der ikke, altså, jeg husker imot, tåler han ikke at vil han ikke høyre med, han ikke øyne, vil han ikke høyre, lett så være, og lusta. Hvor blir det så vi har lustet mer? Jeg vet hvor. Til høyre at han blandet jeg sannløygan fra meg. Og en halvveia måte. Det dommer best. Så det Esekiel 33 fra 30. Esekiel 33 fra 30. Øysene to menneskesåner, Herren taler vi Esekiel. Bøden folks tunns enn taler imot her vid muranar og i doren av husen. Og taler hver til annars, hver øyn til bror sunns, siande, komme, bitikken, og høyre hva til året som kommer fram fra Herren. Kom, let dere nå at du får høyre, let dere høyre. Tid, kom, sette dere kannene fra dere, slett sjøvnarpe, altså ølkannene. Let dere få snakke ved han her. Let dere få høyre hva han sier. Fær ut av YouTube og vite om han lagt noe nytt ut, vite hva han sier. Og tar komme etter og så folk ikke kommer, og tar sida framfor det som folk mot. Kallar seg kristen, alt døpt, alt ganger kyrkjo. Det kristen? Ja, sier dit. Men til livet, og alt det kan slett ikke livet som Guds folk, legger ikke ut da. Vil jeg ikke gjøre Guds år i ans. Gå til å blastempel av sint. Og du skal gjøre mån av røynen og øvrøynen. Legger ikke ut da. Og tar sida framme for det her som folk mot, og tar høyre åretøyne, men tar vilja ikke gjøre teg. Tar høyre. La deg for høyre. Ja, men tar vilja ikke gjøre teg. Atlas er ikke akta. Dette kan du få vite. Ta brukar det bare som underhalt. Og jeg vet det som å gjøre det. Det kan ikke gjøre vi. Jeg vet bare det at inni middelen fai en gauan vittnesbord fra onkron som hever nått godt av munnen innsløven. Jeg fikk det for 2 uker siden en med å skrive i en føregår som bor i Danmark, han skriver at han hukt etter ötlun videoen kommer. Mongon av dem tverferer. Og det hadde gjort noe godt. Han var glad for det, han takkar for det så snart det var. Og han sier at han var sånn en tro på som nu var deier. Bor altså i Danmark, og i Danmark fatakslitt, og kan skrive han også denne genka, og ikke ordentlig sted, så lurte han etter bare etter munnen innsløven. Takk og lov. Men vil ikke gjøre det, vil ikke gjøre det som han sier. Tog at vi som i munnen tar sønne nekvann kærløyga, men tar hjärsta for etter tar hevesjuko. Vi som i munnen, sønne tar nekvann kærløyga. Og det som mest fra sånn tvøybutten falskje til vårt som hjärsta egentlig her ute, men så vil jeg det gleder så ikke med. Og man heldig til nå får jeg få et godt prat, vi har en kran bror. Men så det slett ikke det. Men tar eldre, og somme av oss, skilja. Då skilja, og suttja til, ja, så alvorlig som støvan så det her oppa plass. Det det. Og det nemlig at her som jeg må si at det i 46, 46, eller 93, eller 1 eller 96, eller 1 eller annet,
Jo, Sjealfens gjør det øyne for. Men atri her, Arne her, hei omgang de eksplodera og være så ytler som jeg har vært så Arne. Og sagt tingene, og slik han hatt som jeg har sagt slik Arne. Det byrja i 2011, og det var nekka som åpnast ui mer, og det er nekka som bare er vakset. Og så er du, jeg lever jo i samfunnet vi god. Og onkur ville sagt, nå, hatt det kanskje vil holde i anden, du har jo bestemt onkur et eller annet. Det kanst du godt halda. Jeg vet at jeg vil holde i anden. Og det er altså for meg. Jeg lever altså i gode, og for gode, for meg, ikke for det. Og det var det som jeg simpelthen, jeg klippte han da mannen jeg som snakket vi nå i fyrir at han sørste, jeg sier til vår skvett. Liv to så som to vilt, under gode. Jeg har møtt kall, og mine tennast og under gode, og derfor jeg liv etter. Og så sier jeg bare takk for meg, hvor det er sted. Vil ikke snakke vi om her. Jeg har ikke sier, og han er ikke sier mer helter. Og det er, tog være hent øyelig nekv. Jeg er utelljende for at gå mot vinnerbånd og så til bare simpelthen klipp det av, altså. Ferdig. Og man vet det også kvart. Hatt det være slukere nattur at her vil omkant nekkatter. Og Arne geng, og det vil omkant nekkatter. Og så er det til, jeg engret ut til, saknet ut det, ikke inn i eia. Ikke at det er et øynast av Petter. Lett ikke jeg ha samfunnsløsluk folk. Lett ikke det. Og så gonger tøyen så fer man samfunnet vi edelig godsbøtt i stein 4. Til dømes, jeg fortalte før at det kom en fra Sveis som het Nico Verhoef. Og en bibelskolelærer og gøt og evangelister fra Sveis, bibelskolelærer, ikke lutherskur, men tja amerikanske baptisten her nere. Og han var han som kom her til førjar og hjalp meg i gang og i marsmanna og i eller nei, ta være ferdig en gang, men han kom og gammel vinterseklene, kan man säga. Han var en av dem som talte her til at det er så rastevna som jeg var til nere i Kolding og i marsmanna og i 2008, det som fikk meg i gang. God sendt meg her. Og betalte ferien og alt det høyla. Utroligt var det. Brukte Geil Ripplinger å skrive en teldepost til Tonje Susan og de kontakta meg og bjøva meg her, og jeg kjente det slett ikke, jeg var ikke råd. Ja, så sier jeg det, vi skulle stola der, så de betalte helten av feriene. Og jeg plutselig omgått å betale dem det atter. Det er det utrolige hvis folk som jeg har haft samfunnet vi, at det legger ikke penger. Det gjør så til at som fra Louis så vil man djeva. Det vil man. Og så ser man til at frukten er vera til at man djever mer enn nekkende avur. Og man ser folk som djeva. Ja, nå er snir Nico, han kom til førjar. Og så møttes vi og snir Balkeren som jeg evangeliserer sammen vi. Og så satt vi her i Vestbanna, og jeg fortalte det som var hent i den fugla for en år siden. Ja, det har vært 2021. Det har vært 2008. Og jeg forteller det, og tar sitte her hinnebaier som var fordømmende i møte med her. Jeg forteller det som var hent, og det som jeg sier, det var sånn det sannløyd, det tar ikke noen si i møte døy. Og så sier det nere Nico Verhoef om at her, well, he probably needed that. He probably needed that. Altså, jeg sier at jeg tar gå igjen her og riste han og skjelte han out. Ja, he probably needed that. Og så var det her, han ikke mer. Og jeg gjørst en oppøvdelig sint, og nå var jeg fordømt, og nå kunne jeg ikke nærkant til brukast atter. Det var det som bor just en føringen om. Han som ble røyer, altså, han var så til, du må ikke bli ytler, Jo, jeg ble vurst ytler. Jeg ble vurst ytler. Og så har vi sett her i Samuelsbøkene at Saul, kongur, akkurat da han var salvaver,
at det stender at andi herrans kom iver han, og han ble øyelig av røyer. Andi herrans kom iver han, og han ble øyelig av røyer. Ja. La meg finne det. 4 Samuel 11:6. Og andi herrans kom på Saul, ta han holdt i hese tøyendene, og han sa at fyrstene var kind størlige. Og ta for han så i krutje mot Amalekitten. Han holdt i at Amalekitten var kommet inn og plundra alt Israel. Han var konkur, og andi herrans kom iver han. Og han ble vrøyer, og han fer ut og gjør det en gjerning for herran. Og vi leser det videre, vi vet at det gamle testamentet var til vi svør i krutjesort. Og det som vi sier, det ikke på den måten. Vi berges ikke med det holdt i blåe, men med det andre herligen. Låt oss lese det, Efesus 6, fra 20. At enda brøver måner være sterskere i herran og i kraften av hans måte. Lætet deg nå i hin høyla herbuna gods, at det med å være førefyrir stand i måte sniltarbrøkton djevelsins. Ty jeg vet bergast ikke måte kjøtt i blåe, men i måte første dømon, i måte måtton til valton, i måte stjøtnaren av myskri hesar veraldar, i måte stjøtnaren av myskri hesar veraldar. Det tar andaner som iver sosialistiskon politikaren, og politikaren og i tjauvalde, og politikaren og i framsøkn, det jo demoner som ivdikon, som får at det kunne fremje atlan fjernaskapen som det arbeider fyrir. Det tar jo som vi bergast i møte, men det eneste vi bergast vi, demoneren og penneren. Penneren. Så vi skriver et leserbrev, og vi gjør et innslag. Det vil ikke morgen til. Ok, hvis vi møtes, så ganske vi skjelt. Det ganske det være dårlig skjelt. Men det vil ikke en knuiver til en bysje eller noe sånt. Det vil det altså ikke. Og talefralse sier at jeg skulle holde fast vid. Og jeg gjør ta om talefralse som taler mot mer. Kunne si hva jeg vilja. Kunne likva hva jeg vilja. Tiden til. Ja, først at møtte stjøtnar og myrskri serverer alt der, og møtte antligere vansko og i høven plåsson, antligere vansko. Og det er fortsatt antligere. Satan og hans er idlo antar. Det er det. Gjør så vel. Amen. Vi njøter alt godt av at Martin Luther var så halvår som han var. Og faktisk alle reformatørene var stå. Du må skilja til at ta du først opp i møte, og kanskje som tan øynast til å få som færre, du har nekv i møte der, og to først opp i møte. At ta det et øyelig press ut her, og ta verer ikke, ta kommer ikke ut som en liten omfretter. Det kommer ut som en atombomba. Det kommer ut som ta i et eldgås byrjar. Det en eksplosjon, en spronging. Og det det. Og det en halv kyrkjeratning som kallar seg etter en svaklig mann, Martin Luther. Les det som han skriver i. Les, altså, det ikke for ungdommer å lese. Det ikke for bøttene å lese årene som man brukar her. Og skal man tøya det rett, så vil jeg der podra det. Det er årene, lysingarårene som han brukar om klerskanar og kardinalarna og pavan og alt det som tar seg fyrir seg. Det er rævligt. Og også det som Erasmus skriver om pavan eller sånn noe. Det som Erasmus skriver om kyrkjena ta, det var rævligt. Ja. Men det njøter vi godt det. Vi prøyser gode fyrtår mennene det.
Allar som der også John Knox i Skottlandet, tar fri av allan Vesterheimen. Ta ble Vesterheimen, allar Vesterheimen som han og Amerika, det alt en frukt av tog, til fra reformasjonene. Det tog jeg selv salen, og i menneskene ble fri undan avgoda som en tralldømme. Katolskun avgoda som en lorste. Hikk etter tømme London som ender katolsk, med Amerika, Spania, Italia, Portugal. Det er bunten. Det er ikke framdrift, det er ikke tar som finner på annaka. Det er ikke tar som kommer med noen nødgjent tingene. Nei, det kommer fra reformasjonen i av og fram etter. Ja. Det er det som En ta og i Bretland var en som het Oliver Cromwell. The Greatness of Oliver Cromwell by Morris Ashley. Jeg kom til å bøkene enn etter en gammel bøk som bestilt i Amazon. Men det var særligt strøy i Bretlandet. Katolikkene måtte endelig halda Bretlandet, tog jeg Bretland var blivet så størst, og i Europa og til heimen, og ble bare sterskere, ta det ble protestantisk, ta eksplodera i det ordentlig. Og tar forstå til at hiltet der Bretland, så hiltet der til Europa. Ble Bretland lest, så avskreide alt til nødja landet som funnet, som Amerika. Og tog var så krutsk om Bretland, og her i 1500-tallet, og det var annar hver kongur var protestantiskur, så kom han katolskur, så ble forfylking. Ble han katolskur kongur eller katolsk drottning, så ble alt slakta. Brenta bali slakta. Tog verre var ankre protestantiske kongar som gjør det samme, men det var omgang lukka nek som hinner. Omgang tog. Og tog, så er det teg, som gjør det som protestanter, her nekka gal vidt dem. Men i Bretlandet ble det så at her ble en sånn krukstøva, og også i Urlandet, at folk var så etla ved færre, at her var det her Oliver Cromwell, som var en herovaste, som brukte herren og fører opp møte katolikkene, og bare simpelthen fruja i alt Bretlandet ut undan katolskun tyrannie og Urland også. Og tog bare valgt i Urland, og i ryggen, drep kongen. Holdt søkte kongen, og tog bare valgt i her, ja. Først som året la minne. Og ja, så han en sånn helt, han var en kalvinist, en frelste mevor, tryggvande mevor, som sa at jeg var skvatt, tingene er vel og vilja ferdig i marsjer, at jeg finner noen slett jo i, altså, og han gjør det for seg selv, han gjør det for folk, altså ommene her, altså unge, at det var skvatt, katolikkene for å drepe her nå, og så, det var alt landet som det nei, evig mot deg kropp. Nu tar jeg immun her, nu ferdig i krutjemøten, og tar gjør det igjen, og han vann. Tog han en hetja tjokken. Og det stender en standmynd av noen i London, utanfor her. Utanfor Cambridge, jeg lærte Cambridge eller Oxford, det var ikke, jeg har ikke sett en standmynd. Og han var ikke konkur, men han var lord, han var kallet Lord Protector. Og om så mot høy for katolikkene så holdt rævlig ytla vi valdenserne nere i Alpen. Tunte de nekka så holdt forferdelig her. Her hevde en fløyde massakrer her på en tvist. Og Oliver Cromwell var en av de første som skriva til en kong her i Frankrike som paven brukte ferdig mot valdenserne. At djevast vært nær og djeva dem fri. Tjers du? En ordentlig mavur. Hese mavuren vil i himmelen. Det vil han. Og hver en pava djevel vil nere i høyte hole helvete. Gjør så vel. Vi tar vi seg gau avminningene her i 17. Timotheus 2, vers 3. Til tessvegna halt ut tvørløyga, som en gaur hermavur,
Jesu Kristus. Gaur hermaur. Vi hermen, vi en kapping, vi renna kappskoj, vi må renna det av enda, og til tess må vi være frahaldande, som vi lauser her, for akkurat nutjo. Her så gjør vi hermen, Jesu Kristus, hermen. Vi bergast ikke, altså vi så ikke øynast enn i Nytt Testamentet at Peter hever svøren, hagret øyre av mannen. Det øynast før. Det øynast før vi kristen og sånn-kristen gjør han ikke, annars er vi bare forfyllt og ta så sånn videre hermen til fyr sannløkene. Vi bergast, som vi sier, vi munnen og vi mussaskøyen og vi pennen. Vers 4. Ange mever som krutjar fløtjer seg opp i virskiften av sin løyve. Ange mever som krutjar fløtjer seg opp i virskiften av sin løyve. Han får ikke blanda seg på i alt. Han vil være leiser av det. Fyrir at han må toknast honom som hever utvalgt han til å være en hermever. Det er det som jeg sier, du må være frahaldande. Du må være fullkomlige. Halga over herran. Liva 100% fyrir han. Det er det. Vil du det? Ja. Og han gautekker ikke til at du elskar fægir og maur og kon og son og ditt og datt og møyren seg. Så sier han at du er kjønneverdigur hvis du gjør det. Nei, du skal heta. Hatta. Ikke bøgnløs endelig heta, men i mån til den kærlig og til hans skal det være som heter, det er det som tar møgnast vi. Du skal elska han opp om alt. Opp om alt. Gjør så vel. Amen.